Femundsmarka. Et sted der man før levde et helt annet liv. Gårder, fløtekøyer og gamle tømmerrenner minner om tidligere tiders harde arbeid. Vi dro her med en trekano laget av undertegnede sammen med 2 alasken malamutter. For å komme oss til første stoppested måtte vi padle 7,5 kilometer fra Sundervika. Første natten ble tilbrakt i Lortehølbua, som før i tiden ble brukt av tømmerhoggere og i forbindelse med tømmerfløtingen. Køyene, eller buene, er åpne for alle, og det er gratis å overnatte her. Man skal ikke bosette seg i disse mer enn 1 natt. Bruker man ved, skal man hogge opp nytt til neste besøkende. Beina her. Ja. Det er lettest, kanskje. Turen videre fra Lortehølbua gikk til Litlangskjønna og videre til Rundskjønna. Det var 2 tømmerrenner på dette strekket, som dessverre var for smale for kanoen. Vi måtte derfor bære utstyr og kano et lite stykke mellom vannene.
Se den fuglen der. En måge, ja. Ja. Nå har vi slått leir etter å padle fra Lortehølbua. Har ikke padlet så veldig langt, men vi fant en fin sandstrand her, så stoppet vi egentlig innom den for å ta litt pause, men så fant vi fort ut at dette her var stedet å slå opp leir. Har blitt plagt i cirka en time, halvannen, med sykt mye knott og mygg. Men det avtog når temperaturen sank betraktelig, så nå er det småkjøligt, men heller det enn varmt og masse mygg og knott. Nå har det vært 2 bak her, Thomas. Du skal ikke hive ut flua? God morgen. Før vi dro videre måtte Thomas prøve fiskelykken en siste gang. Vakene mellom sivet med en fisk som nekter å bite på, ble det gjort et siste forsøk å fiske fra kano. Det var det 2 stykker som synes var veldig spennende, som fulgte nøye med på om det ble noe fisk. Da skal vi sette oss i kanoen og padle oss videre nedover Langtjønvannet her. Og så tenker vi oss innom Furubakken og Langtjønbua på slutten for å sjekke ut de koiene der. Så det er litt finere vær i dag, så det blir deilig å padle videre.
Etter en natt i koien Furubakken gikk turen videre mot Ferangen. Deilig nå. Dessverre var også siste tømmerenden for smal for kanoen, og vi padlet rundt hvor det var en bekk det var mulig å padle. Begynnelsen av bekken hadde en litt røff start, så vi valgte å bære utstyret ned til Ferangen og padle bekken kun med hundene. Nå har vi båret litt ned elva fra Langtjønna ned til Ferangen her. Og så skal vi jo padle elven da, men det så litt skummelt ut å gjøre det med så mye tungt utstyr. Og så da måtte vi bære ned her. Så nå føler jeg egentlig for et bad, eller så gjør det ikke så mye at kanoen velter. Fordi jeg er ikke varm. Etter et mindre vellykket forsøk på å padle ned Langtjønnbekken var alle fire uten en skramme. Dessverre kunne man ikke si det samme om kanoen. Den fikk seg noen skikkelige skader, men med litt teip tok den i hvert fall ikke inn vann. Turen fortsatte i Ferangen, hvor vi valgte å slå opp siste leir på en odde. Når vi satt her borte og drakk kaffe med teltet, så fikk vi litt fortgang i sakene. For plutselig så var det en hoggorm på vei opp mot Senja og meg og Thomas. Så da viser det seg at Thomas har mest sannsynlig sovet under et hoggormreir i natt. Så nå har vi pakket ned i en litt raskere fart enn planlagt kanskje, og gjort oss klar for å dra videre ned gjennom Åsjøen.